Det var en entusiasme for bilen, autostrader, blokker, renhet, hygiene, økonomi, bygge raskt og billig for folk flest. Her. At det nå skjer et arkitekturopprør er vel egentlig at modernismen har gått for langt i monotoni. Det er et mye sterkere behov for variasjon. Og den eldre arkitekturen er jo proppet med variasjon. Nå har det jo vært kamper selvfølgelig om dette, og den største kampen sto jo her på Karl Johan. Krigen var over, du skulle bygge raskt og billig, for folk skulle ha sin vaskemaskin, de skulle ha den nye moderne verden. Det var bakgrunnen, og det ble en slags mantra for moderne arkitekter. Og det hadde sitt toppunkt på 60-tallet. Da rev vi som gale. Da var det planer om å ha en autostrada opp og rundt til slottet. Og det aller, kan du si, sterkeste kampinnslag var at det skulle være 25 etasjes blokker eller høyhus langs Karl Johan-veggen. Karl Johan ville bli fullstendig knust. Da ville hele gata bli ødelagt, og ikke minst, slottet ville jo få sin konkurranse. Det som skulle ligge på en høyden, det ville vært et dukkehus under 25 etasjes glassfasader. Vi er veldig glad for at det ikke skjedde. Karl Johan, som jo ble laget som et beinsymmetrisk gate rett opp mot slottet på sin høyde, det var det hele prosjekt, tegnet av Lindstoff. Kongen skulle være på toppen, og folket skulle ledes nærmest promenadeaktig opp til kongen, sånn som vi ser det i 17. mai. Opprinnelig planla de at det skulle være gater eller bygninger på hver side, et lukket gaterom. Men den raden som vi nå kaller for Karl Johan-veggen, den ble bygget først. Og så flyttet alle de solvente inn, og det første de gjorde var å kjøpe opp nabotomtene. De ville ikke ha gjenbordet. De ville ikke se rett inn i stueplantene til naboen. Så kjøpte de opp hele tomten på vis-a-vis, og sa at dette gir vi til byen. Men de ga det jo til seg selv da, for da kunne de se rett over på plantene. Men det som da skjedde var jo at hele gaten vippet, hvis du forstår. Derfor var det viktig med alleene og trærne som de fortsatt klipper slik at det er omtrent samme høyde som nabohusene. Slik at du får et sammenhengende rom. Det som er det så sterkt med Karl Johan-veggen, det er at bygningene er så varierte. De går opp og ned, de har tårn, de har hjørnemarkering, de har forskjellige farger, slik at hele Karl Johan-veggen er ikke monoton og ensidig. Det ville det ha blitt med høyhus, hvis du forstår. Da ville hele gaten vært det samme i tillegg til høyden. Det er jo egentlig små høyhus. Se på det tårnet. Se på det tårnet. Hva er det det gjør? Jo, det sier at det er inngangen til et hotell. Langt over byen sier den det, ikke sant? Den tillater seg det. Og her er et hus, et høyhus, som kunne vært høyere. Her. Poenget er å plassere høyhuset der det har en mening. For eksempel her, dette er Horngården som er berømt fra 20-30-årene. Det var den første kampen om høyhus. Fordi de ville ha den flere etasjer høyere. Etter min mening kunne den godt ha vært det. Og hvorfor? Fordi den ligger akkurat på vekslingspunktet mellom bakken ned til slottet og bakken ned til Østbanen. Akkurat der på høyden kan man godt ha en obelisk. For man må alltid ta og ha symmetri som får en kontrast. Det er vesentlig. Du ser jo ikke symmetrien hvis du ikke får en liten kontrast, vet du. Det er som i livet ellers.